Halla folkens, navnet er Tommy Boy, og velkommen tilbake til GTA 4. La oss fortsette. Vi tar et nytt oppdrag for Ray Bocchino, eller Bocchino, eller hvordan fader du sier navnet hans. Yeah, baby, I'll be there in a little bit. Alright, listen, why don't you wear that pink thing, huh? Yeah, the pink thing with the little feathers on the, Yeah. I gotta go. Nico, come on in. Okay. Where the fuck have you been? Sorry, you know how it is. I know how it is. Yeah, I know how it is sitting around with $2 million worth of stolen ice waiting to get jumped, if that's what you mean, brains. Were you followed? No. I mean, I don't think so. This town's full of rats, so who knows? What's going on? What's so urgent? Hva faen, jeg har ikke vært borte så lenge da, what the fuck? So what you going to do for me? What do you mean, what am I gonna do for you? I look after you. I don't need looking after. I need help finding someone. I said I got connections. I'll see what I can do. I'll see what I can do is not good enough. I want your word that you'll find him. Hey, I said I'll look after you. You know what? It's cool. Get someone else. I'll see you later. Oh, whoa, whoa. Are you fucking kidding me? No! No, I keep doing these favors for you, and you pay shit. No, I need this from you. A guarantee that you will find this man. I know he's in the city. So either you give me your word or go fuck yourself. I'm sick of this shit. Fine. Fine, you got it. You want my word? You got my word. Good. Who is he? Florian Kravich. Florian fucking Kravich? That's right. Okay. Okay, you have my word. In the meantime, head over to the Libertonian. There you're gonna meet that guy named Johnny, and the two of you are gonna exchange the diamonds with a guy named Isaac. Then, you give Johnny half the money, the rest you bring back to me. What's he doing there? He's waiting to get paid. It'll be good. Keep things on a level. People always behave better with company. Sure. Much better getting shot by two guys than one. Is this the merchandise? No, it's my lunch. Funny. Very funny. Forhåpentligvis finner han den fyren han leter etter, da, for det er jo det som er målet til Nico Bellic, da, å finne var det en eller to personer i den byen her? Og for hvem nå enn som snitcha ut på de folk hans under den krigen han snakket om tidligere, da. For det var en gruppe på 20 eller et eller annet som var det, og så var det en rotte blant de da, som gjorde slik at nesten alle der var bortsett fra 2-3 stykker. En av de er Nico, og den andre var, og en av de andre er jo da liksom rotta da. Jeg vet ikke hvordan det var med den tremannen, om det, om den personen er død, eller den personen også er i byen her, eller jeg vet ikke, men da fikk hun navnet da, Florian Krovich. Jeg husker ikke, jeg bare hører navnet, så husker jeg ikke hvem det var. Men skal vi se, jeg skal i hvert fall bort her. Jeg burde kanskje kjøpe litt armor før jeg startet det oppdraget her, men forhåpentligvis er det ikke et oppdrag som jeg er nødt til å gå berserk med våpen og politistyrker og sånt nå. Jækla kamera her igjen når jeg sladrer, altså. Så er det jæklig bått rundt her også, og det er litt sklient på veiene. Wow! Så er det her. Sånn, så er det noen veldig fancy biler og greier også. Mye penger. Og vet du, Johnny, det er han fra den der biker-delscenen, det. Fra The Lost sykkelgjengen. Hey, all right, man. How's it going? Hey, good to see you again. Yeah, likewise. Let's hope this goes a little better than before, yeah? Come on, let's get inside. Gentlemen, gentlemen. Ja, la oss håpe det her går bedre. Det kommer nok ikke til å gjøre det, men det er lov å håpe. Okay, let's see the stuff, gentlemen. Maury, come over here. Whoa. Since we're having a little show and tell, let's see some money. Of course, no problem. Så jævla forsiktig han gjør da. Unmarked bills.
No history, no need to launder. Good. Nico, show him the stuff. Show him the stuff. Get in there, Maury. Det var vist det er falske penger, da. Isaac, look at them. Gorgeous, huh? Like condensed money. Isaac, these are great. Oh shit, what the fuck? Oh. Rest of you motherfuckers wanna die? Do something stupid, okay? Fuck you! Just get the shit, man! Come on! Holy shit, da, han fra den der Valley of Gay Tony delscene. Hva faen? Ja, da gikk den dealen også til Dundas. Koselig. Se her, ja. Her er det fullstendig kaos. Jeg vet ikke om jeg har nok armor til det greiene her, altså. Shit. Au, au, au. Itch. Come on. Ow! What the fuck? Står folk der borte også, ja. What? What? Kom igjen, titt fram. Hva han gjør? Sikt på han der! Bitch. Surprise, motherfucker. Nei, sikt på han da, idiot! Begynner å sikte på noen som mye lenger unna og greier, da. Bitch. Jeg bare pusher på, ja, så det kanskje ikke det smarteste å gjøre det, men... Fuck it. Skyt i armen min. Skal bare ha den... det livet her. Han sitter fortsatt der og gjemmer seg. Skjøpte han en fyrt her. Oi! Han så jeg ikke. Ow, what the... Ow, what the fuck? Bare pøsa på de. Sikt på... Kan jeg skyte de som står helt borti der? Kan jeg, vet du. Og så faller de liksom bak. Dekning, da. Det er det verste med hele greiene. Det er ikke litt flaks. Så kan jeg ta dem på siden. Au! På siden her, tror jeg. Ja, det går ikke helt opp. Sånn. Det var han. Den jævla tøyba. Han tør jo ikke å kikke frem, da. Prøv å treffe hodet hans litt i grann her, så han bare... Au! Slutt å gjemme deg bak der, da. Han der i stedet, da. Står det en fyr oppå der, og... Ikke faen for en feiging. Au, det her ikke smart. Au. Men han sitter jo bare bak der og surer. Skal vi se. Ja, jævlig vanskelig å være sikte nå. Come on. Dukk opp. Come on. I dag... Nei. Å. Kom her. Der. I det. Det står en jævla her også. Sånn. Da er det bare han her igjen. Tror jeg. Nei, det er flere sikkert. Oi. Fuck. Sånn. Det er sikkert flere her inne. Hallo. Oh. Du, vi skal ta fram hagla her, ja. Oh. Don't fuck with me!
You got me, I give up. Sikkert flere som står og venter her. Wow. Sånn. Tror jeg vi tar fram noe annet, så vi kan ta de bilene her hvis vi er nødt til å stikke. Se, kom her. Sånn. Så var det en jævel der også. Kom her. Nå må jeg chase de, ja. Ok. Var det et eller annet som sprengte der inne? Vet du hva? Hva er... Må jeg ta ut alle sammen? Er det det som er oppdraget? Det var Isaac's crew. Eller skal jeg drepe de? Jeg tror jeg skal unnslippe. Oi. Oi, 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 oi. Yikes, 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 yikes. Au! Se granat, granat. Granat for you. Der var det en fyrt på, ja. Ja. Ah, fuck. Go, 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 go. Jeg må jeg drepe de. Jeg tror jeg er nødt til å drepe de, altså. Finne fram noen våpen her, skal vi se. Kom igjen. Ikke sikt på de, da. Stikker de da, what the fuck? Han kjører av gårde han. Jeg tror jeg er nødt til å drepe de. Jeg sto at jeg måtte luse de, men så følte de etter meg. Jeg er litt forvirret akkurat nå. Flettere da, fuck sake. Sånn. Jeg vet det. Oi. We did it. The deal didn't go so good, Ray. Johnny's got the cash. I don't know who has the diamonds. Shit. That biker piece of crap better not be pulling nothing. Come back and see me. Okay, poppa han opp på kartet igjen nå da, eller? Ja. Alright, jeg tror jeg er nødt til å kjøpe noe mer armor her, ja. Stikk til den weapons-greiene. Ta en taxi. Not fucking funny. Not fucking funny, dude. Ingen av de er ledige, så da tar vi bare og... Nei, ikke. Sånn, ja. Kona ditt spill er det vel ikke? Du satt i en taxi, idiot. Han tror jeg må ha vært helt i en annen verden. Sånn. Skal vi se. Kjøpe litt armor, og så tror jeg også jeg må kjøpe litt mer ammo til det favorittvåpenet mitt også. Brukte en del armor på det oppdraget der. Nei, ammo. Jeg pleier å like å ha en 500-ish. Og så sånn har jeg på de andre. Da har jeg ganske greit med det. Granater trenger jeg. Jeg bruker veldig sjeldent det, egentlig. Sånn. Yes, folkens, da tror jeg vi tar og avslutter en del her, så ikke den blir alt for lang. Tusen takk for at dere så på. Gjerne legge igjen likes på disse GTA-videoene hvis dere liker å følge med på den serien her så langt. Men det viktigste er at dere abonnerer, for på den måten kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på, folkens. Ha det bra.